Ja, Helge Orten, da har du vært i Modum på Høyre sitt initiativ. Ja. Og snakket, og da har vi faktisk fra Modum kommet med forslag til en Ring 4 rundt Oslo. Mm. Hva synes du om det? Jo, det synes jeg var mange gode innspill å få, og en veldig nyttig og god diskusjon. Det er åpenbart at dette er et viktig veiprosjekt, viktig å få gjort ferdig, slik at vi får en effektiv og god ringvei. Og så er det et stykke arbeid å gjøre for lokalt. Det må bli enige om trasé, kommuner må samle seg og sørge for å få gjøre sin del av jobben, kommunedelplan og trasévalg. Og så er det viktig at man greier å få Viken til å være med på å prioritere prosjektet, slik at det får fullt trøkk inn mot NTP-prosessen. Ja, da skal vi gjøre vårt beste for å få til det i hvert fall. Ja. Og så må vi bare stå på, og så regner jeg med at velgerne, de må bare stemme Høyre.